jeg dusjer her. Ja, nå her sitter jeg og skit. Det ikke koselig? Og du skal bare si fra hvis du trenger hjelp med den skrubbinga. Det er middag hos meg her i kveld, og du, ja, du er hjertelig velkommen. Jeg skal gå og forberede maten og knu han skikkelig. Jeg tror du tror du glemte å... Ja, vi... Glemte å vaske hendene dine. Nå! Ja, man er nu glemsk, he. Fin tatuering.